Indre bane presenteres av Sparebanken Møre. Og B. Rongve, din klubbspesialist i Smibakken 3 i Breivika. Og Langvass, din medspiller på blikk, tak og fasade. Fra Super Mario på gutterommet til Counter-Strike foran 10 000 mennesker i Antwerpen. Velkommen til Indre bane. Jonas, sportslig leder, og Arian, daglig leder i Meti Sport. Riktig, riktig. Velkommen til Indre Bane. Takk for det. Tusen hjertelig. Veldig kjekt å være her. Ja. E-sport, gaming, dere har steppet det et hakk opp, dere. I 2018 så ble klubben, eller fikk klubben lokaler, var det sånn? Nei, det var vel heller slik at vi startet opp som et underprosjekt i et annet aksjeselskap, og så ble det litt sånn problemer. Jeg gikk dermed ut og ble et eget foretak, og så er vi liksom bygd oss opp stein for stein fra den delen da. Og i dag er vi et eget aksjeselskap som driver med det profesjonelt da. Ja. Vi var rett og slett en gjeng med venner som bestemte oss for at, jeg kom jo inn i mixen litt senere, vi bestemte oss for at vi hadde lyst til å prøve å satse på dette her og få opp en avdeling som vi kunne være stolte av, begynte å satse lokalt og gikk rett og slett litt mer internasjonalt etter hvert som tida gikk, og så har vi bare bygd oss opp stein for stein egentlig. E-sport er jo ganske stort i hele verden og blitt veldig stort i Norge også. Ja, det er i alle fall på riktig vei. Jeg merker på en måte det at vi ligger bak nabolandene våre, Sverige og Danmark, som er drevet på lenge med dette her. Men Norge har ikke helt hatt fundamentet for profesjonaliseringen før nå i nyere tid. Nå kommer det flere og flere klubber på baner som legger til rette for utøvere som fortjener sjansen. Og vi har tatt mange steg i riktig retning, men vi har fortsatt en lang vei å gå i forhold til hvor profesjonalisert det er i resten av verden. Ja. Og der er jo dere på god vei. Dere har jo fått, som jeg nevnte, egne lokaler i Myrvåg. Hva består lokalene i? Lokaler består jo stort sett av kontor, maskinparker, buttreningsrom, streamingrom. Egentlig det meste en trenger for å drive profesjonelt med det her. Samtidig som vi kan lege ut for eksempel konkurrentene våre som kan komme og ha treningshelge med oss i Myrvåg da. Det er i alle fall en kjempegod ressurs å ha, fordi at vi merker det at når vi på en måte har en heimebane å forholde oss til, så blir det mye enklere å jobbe med klubben også, i tillegg til at flere og flere spillere får en forankring til klubben, og på en måte føler seg som heime der, kontra hvis man bare sitter på gutterommet for seg selv. Så klubben har ført til veldig mye positivt så langt i alle fall, og jeg er sikker på at det bare blir mer og mer. Ja, for det er jo litt sånn, kanskje litt sånn myte av oss litt eldre i alle fall, at gaming, da sitter man inne på gutterommet og spiller hele natta alene og ikke er sosial, men for å bli en god e-sportutøver så må man fungere et lag også. Det må man så absolutt, og det krever mye psykisk styrke å bli den beste. Jeg merker det at jeg er ikke i nærheten av på det nivået som mine utøvere ligger på, da, fordi at det krever at man må være så våken og på en måte ta hensyn til alt mulig som man egentlig ikke tenker over til vanlig. Og igjen, det krever at man er til stede, man på en måte legger inn et litt ekstra jern, bruker hodet i ganske mye større grad enn det en vanlig spiller ville gjort. Og da legger jeg bare mer og mer merke til at den der psykiske styrka som toppspillerne har, det er det som gjør forskjellen på en som spiller bare på gøy og til vanlig, kontra en topputøver. Du sitter liksom ikke og drikker energidrikk og et pizza mens du spiller, hvertfall i e-sport nå, mens du konkurrerer da. Nei. Det forteller jo sitt. Mm. Og det er litt sånn, det er jo flere divisjoner, dere har 45 spillere på kontrakt, faste treningstider? Ja, det er vel egentlig det, men mye varierer utifra behovet til spillerne. Da, som du nevner, vi har 45 spillere fordelt på forskjellige spill, da. Mm. Og da er det forskjellige behov i forhold til hva hver enkelt spiller driver på med på fritida ellers. Vi prøver jo selvfølgelig å ta hensyn til andre aktiviteter der det er forsvarlig. Mm. Og så er det på en måte laget selv som har ansvar for treningstiden og sørger for at de kommer seg opp på det nivået som vi forventer av det, rett og slett. Så det er det kontrakten innebærer. Ja. Hvor store er laget som det konkurreres i? Alt mellom, altså det, på det generelle så er det alltid mellom individuelle spillere til lag på 6 spillere, men det mest vanlige er vel på 5 akkurat nå i de fleste spill. Er det sånn at det er klubben og treneren som setter opp laget, eller er det en kompisgjeng som sier at vi er 5 stykker, vi spiller sammen?
Vi har hatt begge deler. Vi er vår særlig hatt begge deler, og lært av begge deler, så klart. Men klart at når vi er på det nivået vi er, så setter vi krav til den eventuelle kompisgjengen. Men klart at vi legger føringer på at det skal være best mulig kjemi mellom spillerne, og at det ikke er bare sånn, ja, vi er på gøy og prøver liksom, men at det blir satt forventninger da. Det startet jo på mange måter i Metsport også med en kompisgjeng som spilte CS i lag, CSGO, som er det mest konkurransedyktige spillet i Norge da. Som startet å spille i lag og prøvde å konkurrere deretter, og så har vi bygd opp mer og mer til at vi henter ressurspersoner som på en måte setter laget i riktig retning derifra da, i stedet for at vi får en full gjeng på en måte servert i hendene på oss. Kan du prate litt om spill, altså det finnes jo uendelig mange dataspill for å si det sånn, men det er vel ikke alle som er like konkurransedyktige eller som kan brukes til konkurranse. Er det mange spill som klubben deres benytter seg av, for å si det sånn? Vi har hatt ganske mange historisk sett. Nå har vi trappet litt ned på grunn av mangel på fundament til å satse, men det som er mest vanlig, det er jo disse her, som jeg kaller, som du nevner, konkurransedyktige e-sportspillere, da, som der utviklerne legger ganske mye fokus i balanse og sørger for at hvis man for eksempel er to lag, så skal jeg to lag og være likestilt inn i matchen og sørge for at alle på en måte har lik bane å spille på. Og der begynner å bli ganske mange av de spillene som kan forsvare og konkurrere i. Men vi har vel, hvor mange spill vi konkurrerer i nå? Er det 5 eller 6? CS, League of Legends trekte oss ut av, for det er ikke bærekraftig i Norge, og spillutviklerne er jo blant annet ment at den norske ligaen er for liten. Vi har Rainbow Six Siege, et ganske godt spill, men fortsatt en lang vei å gå. Vi har Super Smash Bros, som er individuelle spillere. Så har vi... Vi kan argumentere for FIFA, vi har jo en FIFA-avdeling. Ja. Så vi har litt variasjon rett og slett, og mye forskjellig som konkurreres i, som er veldig artig og som gir meg litt hardverk, fordi at da må jeg plutselig kunne mange forskjellige spill som er så drastisk forskjellige, men det er jo litt av moroa også. Men da har du en daglig leder som pusher deg da, eller? Ja, Arjan og jeg, vi samarbeider godt i lag egentlig. Vi har vært med, eller Arjan har vært med helt fra starten, jeg kom inn 3 måneder senere, og vi har nå bygd opp nyklubben på mange måter. Jeg synes vi har samarbeidet bra i prosessen, altså. Vi har i alle fall fått til et produkt som jeg er veldig stolt av. Ja, det stemmer. Det er viktig å sette forventninger til hverandre, og altså stoppe Europa. Og dere har jo oppnådd gode resultater, klubben. Altså, som dere sier, det er veldig, veldig stort i verden. Det var jeg kunne se at det er sånn cirka topp 200 i verden. Kan det stemme? Vi har vel lagt på det, ja. Nå er jo ikke alle disse her rangeringene like nøyaktige hele tiden, men vi hadde jo et lag som deltok på høyest nivå i CSGO, som vi nevnte var det mest konkurransedyktige spillet i Norge. Der var vi så uheldige at vi rykket ned, og det sørger jo for at vi må omstrukturere lag og hente nye spillere. Det er jo litt sånn som når et fotballag rykker ned, man vil ikke fortsette med samme startelver i Obos hvis startelveren ikke er god nok. Så det er ikke noe kritikk til våre gamle spillere, de gjorde sitt beste, men det var rett og slett en liten psykisk knekk og lite motivasjon oppi det hele, som nå sørger for at vi får omstrukturert og lage et nytt lag der. Så det også er en viktig aspekt oppi det hele, det å kunne ha såpass struktur at du vet hvordan du skal omstrukturere et lag. Og du som sportslig leder, du er vel stadig på jakt etter nye spillere. Er det sånn, litt sånn speiding og sjekking av rundt og sjekker om noen kan komme til klubben, for å si sånn? Det er mye av jobben min, det. Jeg engasjerer jo meg i ganske mange forskjellige spillmiljøer, både her hjemme, og jeg bor jo i Trondheim, så det blir mest naturlig at jeg stikker på litt turneringer der og ser hva som skjer. Det som er også fint oppe i det hele er jo det at denne speidingen som du nevner, det er masse av det som skjer på nett, så jeg kan følge med på kamper hjemmefra og se, denne spilleren her, han vil jeg ha inn i klubben, han kan vi prøve å forhandle med. Det er litt den retningen vi går i da, og det er en fin måte å gjøre det på, og jeg føler nå det at jeg har fått veldig god hjelp, men vi har bygd opp et bra sportslig apparat som er attraktivt da, til spillere. Nå er jeg litt nysgjerrig på sånn, hvis det er et lag med 5 personer, er det 5 forskjellige egenskaper man trenger? Ja, jeg nevnte jo CSGO, det er jo på en måte det som er litt bærebjelken i norsk e-sport, kan man si. Og der er det jo slik at når alle 5 spillerne begynner en kamp, så har de forskjellige fokus, de har forskjellige arbeidsoppgaver som de skal gjøre. På samme måte som at du har høyreback, og du har venstreving, og du spisser, alle har sin posisjonering, alle har sin måte de skal spille på. Og sånn som i CSGO sin del, så er det en del granater og, skulle jeg si, forskjellige
produkt som skal legges på det kartet man spiller på, da. Og alle har sin definerte rolle allerede før rundene starter. Og det er sånn som er veldig gjennomtenkt fra start til slutt, som man gjerne tenker på i flere måneder. Og da har man et fundament som man legger per kart man spiller, fordi at det er det som også er variasjonen i forhold til tradisjonell idrett. Man har ikke bare en vanlig fotballbane eller tennisbane man spiller på. Nei. Man har forskjellige baner å forholde seg til, og dermed så må man legge fundament for hvordan man skal spille på alle banene. Ja, og det er jo litt både det med forskjellige roller, men også kjemi, og at det fungerer sammen som et lag, det er jo viktig. Det er det så absolutt, og det er også noe som vi har lagt merke til har vært en utfordring når det har kommet til å bygge opp en sportslig avdeling, det er at det er ikke alle spillere som naturligvis fungerer i lag, og når man har en kjerne på så få spillere kontra en vanlig startelver, som jeg liker å bruke som et eksempel, så merker man det at alle spillerne må fungere i lag for at laget skal fungere, fordi at det er såpass tett kommunikasjon, alle fem kommuniserer med hverandre hele tiden, dermed hvis noe ikke er helt på plass, så legger man merke til det ganske kjapt. Ja. Arian, vi kan jo prate litt om klubben, og dere har jo et samarbeid med Mot. Det er jo sånn, det er jo flott gest både for klubben og av klubben, for å si det sånn. Ja, klart, det er en logo som bærer litt ekstra preg på drakta, så er det den. Den er vi stolte av, og det er klart at vi jobber målbevisst for å få dem med på satsinga. Det ser jo stort sett de fleste fotballag rundt om her har en Mot-logo på drakta si, og vi har jo tenkt det samme, og ser jo at vi står jo for samme verdier, det å tåre å ta sine egne valg. Klart at i e-sporten så er det å skal inkludere blant annet en veldig viktig faktor. Ja, og dette er jo også, vil jeg vel si, en typisk aktivitet for ungdom også, så dere treffer jo mye ungdom, så det er jo veldig viktig, akkurat holdninger der også. Ja da, det er uten tvil. Vi jobber jo med ungdom, og fleste av spillene våre er jo i 19, eller fra 18 til 22-23, sant? Så klart at du jobber jo med ungdom, og de som jobber med ungdom, jeg kjenner jo ungdommen best også, så vi vet jo liksom hvordan vi skal jobbe med det for å få best mulig resultater. Er det god mix blant gutter og jenter, eller? Nei, der er en vei å gå, og det er ingen tvil. Klart at det er vel vår lagt opp at gaming det er for gutter og sånne ting, men jeg ser jo det at det er jo betydelig at jentene begynner å bli mer og mer interessert. Så i Myrvåg når vi har selskap eller arrangement, så er det jenter som sitter og spiller på lik linje med gutter. Det er jo kjekt å se, men kanskje ikke like mye konkurranseform da, sant? De spiller litt, de spiller som gjerne går utenfor e-sport-kategorien. Kan du fortsette litt med deg, Arian? Samarbeid med skoler og sånn, har du det? Det har vi, og det er en økende trend. Vi ser at den læringen for eksempel jeg kan få gjennom e-sport og gaming eller data generelt, den er veldig viktig, og at enkelte elever trenger kanskje mer av den enn det teoretiske i skolen. Og jeg er jo selv veldig sånn at, ja, gi meg en PC så skal jeg skrive en oppgave i stedet for å sitte og notere alt på papir også. Da. Sosialt er det jo, dere har jo lag og dere samles i et lokale, det er jo fantastisk. For dem som er litt nysgjerrig i nærmiljøet deres, er det mulig å komme og teste dette, eller? Absolutt, det er bare å komme og banke på døra, så skal dere få beste spillopplevelsen på Sør eller uten, eller i Norge da, det er greit. Vi setter oss og spiller med dere hvis det så er. Ja. Kjekkeste så er det at du er nysgjerrig. Selv om vi er over 40 år? Ja, du er med velkommen, Lasse, det går helt fint. Vi er det bare gøyere, for det er så gøy å kunne være i den der opplæringsfasen der man kan gi gode tips og spille med noen som er såpass nysgjerrig, ikke helt vet hva de gjør på. Det skaper den der idrettsgleden også opp i det hele. Det er derfor jeg drar så mange paralleller til tradisjonell idrett også, fordi at det er en idrettsglede som skinner igjen gjennom at det både finnes nysgjerrighet for nye spillere og at man opplever positive ting som erfarne spillere. Det er på en måte, det er en god balanse opp i det, og det er det som gjør meg så glad med å drive med dette her. Og så er det jo lett å se dette, for alt blir jo streamet, i hvert fall når det er konkurranser og sånn, så hvem som helst kan jo logge seg på og se hva det egentlig er. Altså, det er jo en flott greie, altså dere har jo ikke noen tribuner og sånn, men streaming er det. Ja, det er jo litt samme som en fotballklubb. Du bygger jo en merkevare, du må være på alle plasser for å møte følgerne dine. Du er på TikTok, du må være på Twitch og sånt. Og Twitch er gjerne plassen du finner, altså det er jo ikke litt nært evig lenger. Du finner en e-sportkamp for eksempel, det er Twitch som er finalen nå i helga. Du satt jo streamer, nå vet ikke hvor mange satt du så på deg.
Ja, det var en stor, finale i CSGO som skjedde i Lisboa, og da tror jeg vi var oppe på 400 seere på et visst tidspunkt under den finalen. Det var i alle fall ganske mange som så på, og det er for å høre norsk kommentering på internasjonale lag da. Dere er jo avhengig av markedsinntekter selvfølgelig, og dere har jo fått noen store, merker dere noen fordommer av litt eldre generasjonen at det er litt vanskeligere enn om det hadde vært et håndball- eller fotballag, for å si det sånn? Ja, det er vi, og det er jo ingen hemmelighet. Altså, når du går ut og skal kontakte bedriftene for å prøve å få dem med på en spennende satsing, så ser du nesten før du tar kontakt med deg at dette blir en utfordring, i stedet for å gå på en som er kanskje litt yngre og holder på i samme bransje da, eller driver med teknologi, sant? Så er det mye lettere å få dem med også. Men klart at vi er avhengig av alle, så alle som vil, det skal jo få lov, sant? Men det er jo litt også sånn med disse her, skulle jeg si, stereotypiene at Metsport ble til, fordi at Arian satt jo og spilte selv der mora ikke visste så mye. Og når han da plutselig begynte å vise henne, så ble jo hun selvfølgelig mer nysgjerrig og sluttet å se på det med et stereotypisk blikk da. Mm. Og da ble Metsport til på fundamentet til på en måte den samtalen som Arian hadde med sin mor. Så litt kul historie som vi gjerne gjør forteller litt for mange ganger. Nesten det samme som The Big Bang. Ja, men det er helt supert. Da er det bare å ta med sønnen eller datteren din på, til dere og teste dette. Adressa er Dragsundveien 11 i Gurskøy. Så ses vi der. Indre Bane er tilbake neste uke. Takk for i dag. Indre Bane presenteres av Sparebanken Møre. Og Berongve, din klubbspesialist i Smibakken 3 i Breivika. Og Langvas, din medspiller på blikk, tak og fasade.